Ferrari Grand Prix 60 år. Gratulerer med dagen! Det er fantastisk at den har holdt på så lenge. Jeg har utrolig mye bra minner fra Melodi Grand Prix. Og lykke til alle dere som er i finalen. Jeg skal heie på dere. Melodi Grand Prix. Takk for at dere har gjort meg rik på opplevelser og musikalske eventyr. Gratulerer med 60 år! 60 år! 60 år! Altså, det her begynner å lukte tradisjon.